Let's enjoy an original joke written by Supreme Master Ching Hai entitled Zen Things. It is told in Norwegian. En mann kom langveisfra for å besøke en opplyst mester, oppglødd og forventet vise ord. Han var lydhør i mange dager, men mesteren sa aldri noe. Til slutt en dag mens han forberedte seg til å reise med andre, kom en betjening med noe drikke. Mesteren tok noen slurker, så endelig snakket mesteren høyt og klart. Denne jusen er søt.